så kommer jeg til å skru skitten opp til elve, for jeg faen ikke redd. Ball! Det eneste jeg hang meg opp i var faktisk det at kronprins Håkon fikk vaksiner som en del av beredskapsplanen. Hvordan jævla krisesituasjon kan du være i og treng kronprins Håkon? La oss jakte bjørnkongen! Ja? Du manga faen, men... Kronprins Majestæt!